Endelig kan vi ønske velkommen til Kurubu. Stig på, kom inn. Da lakka mot kveld her i Vesterland. Jeg synes det har blitt veldig fint her ute, og det har alltid vært fint her. Men det er veldig kjekt at flere og flere får øynene opp over hvor fint det er blitt. Kurubu er jo for å søke ly, egentlig. Det er å komme under tak i livet for vind og vær. Det er vel det som vi kan si egentlig navnet betyr. Ja, dugnadsinnsatsen har vært eksemplarisk, fantastisk. Folk har stilt opp, og de som har vært her har gjort en kjempejobb. Effektive å jobbe som bedre da. Trapper og bruer og alt av bordet inn for hånd. Det er jo ganske bra stier her, og det er blitt flere stier som er laget av Bømlo Turlag. Og avstanden til hytta er jo vel en god kilometer, 1,5 kilometer til fots, som er en tur veldig mange kan ta. Nei, nå er det tilrettelagt for et flott område, uteområde. Nå har vi fått på plass griller, det kom en amfi til sitja, og det er tilrettelagt for at en kan ete nistos i der ute. Det er på plass med toalett, og vi har fått åka selve hytta i dag, og her er det på plass bibliotek og så videre. Nå setter vi ut disse bøkene som har bordet. Vi får biblioteket ut her til, som vi har fått av Fylkesbiblioteket. Som er helt nye, fine bøker for voksne og barn på nynorsk. I løpet av noen dager nå, så har vi fått plass en par kanoer i Araskovatnet. Da lakka mot kveld her i Vesterland. Og vi håper på at vi på sikt kan rigge til et eller annet opplegg for Hengekøye, slik at de kan øvne seg Hengekøye i nærtekmøkket området her. Selve Kurubu er ikke beregnet på å ligge, så her er bare dagstuget. Det er mjukt og godt siden. Bømla-siden ifra Lykling. Så her går det i hvert fall an oss og lurer seg til lite og hvile. Jeg synes jo at alle må ha ambisjon om å ta turen til Kurubu i løpet av våren eller sommeren. Vi håper at alle bruker det, og de kommer på besøk her så ofte de kan, og rydder og steller fint etter seg. Så jeg håper på at det blir en god sosial samfunn i Guds frie natur. Takk.